Vi har et navn der du hørte navnet og så lokasjonen, så på en måte hadde den lokale tilknytningen. Men samtidig en lokal tilknytning som ikke er så sterk at trøndere eller folk i Oslo nekter å kjøpe øl. Så var det egentlig et tilfeldig blikk ut vinduet. Bergen, Syvfjell bryggeri. Det må jo være så enkelt. Så da var det satt. Forholdet mitt til øl startet vel en gang tidlig på 90-tallet, først og fremst. Men jeg har vel for så vidt vært interessert i det lenge før det. Jeg hadde en mor som lagde tomtebrygg da jeg var liten. Og det synes jeg var interessant og spennende. Når jeg ble involvert i Syvfjell, jeg ble ringt opp av Jens. Der han fortalte om de hadde planer om en bryggeripub. Og så gikk det en liten stund, så kom vi i kontakt igjen litt senere, og da hadde de endret planene til å starte et produksjonsbryggeri, hvor jeg ble spurt om jeg ville være bryggerimester her. Og da tok jeg 10 sekunders betenkningstid og svarte ja. Mitt forhold til øl, det begynte vel som de fleste andre litt før man egentlig har lov til å ha et forhold til øl. Men da som også for veldig mange med lyst og relativt lett drikkelig industripils. Så etter hvert som jeg begynte å jobbe litt i bar når jeg ble 18, så fikk man jo øynene opp for at det fantes andre typer øl der ute. Før vi besluttet å rett og slett ta en leap of faith og hoppe i det og starte et stort fullskala bryggeri, så hadde vi planer om å starte en bryggpub. Da fant vi ut at ok, vi kan mye om øl, vi kan alt for lite om brygging. Så da tok jeg kontakt med Gar. Han er en legende blant norske hjemmebryggere, brygget i noen av 20 år og vunnet en del trofeer av Norges mesterskap og sånn. Og egentlig spurte om han kunne tenke seg å være konsulent for oss. Bare være med og hjelpe oss i gang med bryggingen. Og på en måte hjelpe oss å holde den kvaliteten som vi så for oss at vi ville holde. Og etter hvert som planene endret seg, at vi gikk bort fra bryggpub-konseptet over på bryggeri, så ringte jeg til Gar igjen og rett og slett tilbyr han en jobb. Så vi kommer ikke til å starte en bryggpub, vi skal starte et bryggeri. Vi trenger en bryggmester, vil du være med? Så ble det helt stille i cirka 7 sekunder. Så ja, det kan jeg godt. Den største forskjellen mellom oss og andre mikrobryggerier, vi ligger i Bergen. Nei, jeg vet ikke, det er vanskelig å si hva som er den store forskjellen mellom oss og andre mikrobryggerier. Altså, vi brygger øl sånn vi vil ha det i en ganske lett gjenkjennelig amerikansk stil. Vi fokuserer på å holde høy teknisk kvalitet på det vi gjør. Nei, det er jo ikke sånn at andre mikrobryggerier ikke gjør det, men klart vi har vel et visst en viss, skal vi si, hussmak eller huspreg over de ølene vi lager. Så det som er egentlig spesielt er vel ganske felles for mikrobryggerier generelt. Altså, vi har kanskje en litt annen filosofi bak det vi gjør enn det de store bryggeriene har. Vi har vel gjerne litt annet fokus enn veldig mange andre mikrobryggerier. Både, altså helt fra oppstarten. Der veldig mange begynner på en måte på garasjenivå og brygger litt øl, selger litt øl, så utvider og på en måte vokser veldig organisk, så har vi hatt en litt mer forretningsmessig tilnærming til ting. Vi har sagt at vi må ha et gitt areal, vi må ha en gitt kapasitet, og vi må ha muligheter til å ekspandere. Så allerede der er vi ganske forskjellige fra veldig mange andre som har startet opp i Norge. Og i tillegg så har vi en veldig
ren smaksprofil, kan du si. Vi har fokus på godt norsk drinkability. At ølet skal være komplekst, det skal være teknisk skyhøy kvalitet, men det skal være drikkbart. Det skal ikke være sånn at når du har drukket en flaske øl fra Syvfjell, så er du forsynt. Fremtiden for Syvfjell, det blir blod, svett og tårer. Det er brutalt mye arbeid. Det er lange dager hele uken og festivaler hver helg. Men at the end of the day, you've got beer. Så vi er forberedt på å krumme nakken og ta spenntak og gjøre det som skal til for at vi klarer å holde tritt med etterspørselen. Vi har jo, altså, end goal, det er selvfølgelig total world domination. Det kommer vi tilbake til på sikt. Forløpig så ser det bra ut. Vi er jo avhengig litt av hvor mange som faktisk kjøper ølene i de butikkene. Vi har akkurat fått avtaler med flere butikkjeder og sendt ut ganske mye øl til dem. Så tiden vil vise det. Men det ser bra ut for oss. Veldig spennende.